Så, hvad det, du funglas vi? Nej, jeg tog håpa her med vi. Stort risten fjæs. Kom nu. Ja, færdig du, så kom jeg. Jeg får i ormad her, og så lægger jeg at der er den her store støyne. Ja, såleis. Ja, nu bare luften efter, såleis. Det bare det. Hva du der ser du karutjerne? Jeg får ut av skipet, ikke? Her er en undervannstelefon. Jeg setter gjerne høtte, såleis. Så tog jeg her, så kan vi snakke sammen. Du tek bare hoppen i av, så rinner sammen. Snill. Ja, men færen. Hallo? Er det du, Leitar? Nej, det er skålspudser. Jeg heter han. Selva det er. All right. Skonkar. Ta sviner handlet. Jeg har skipet nå nu. Jeg tror ikke at det er. Du kunne se at du kom opp på skipet. Jeg har innbyggt av magneter. Dykkerdraktene. Jeg styrer den i tannen. Ja, nu er jeg. Jeg er fast i skipet nå nu. Nu er jeg oppe i Lunningra. Boja, jeg skal lykke å finne kikeren så lær jeg. Ja, nu sitter jeg det. Høtt ikke vondt da. Leitar, han kommer til å løke en gang i dekk nå. Det var orekk. Jeg hørte snakke om å løse med hava tøyma. Godt å få så masken av. Skal du ikke løkreglene? Nei, ikke enn. For først det hittir vi lasten om kola i hevur ombord. Nu er vi ved lastlukene. Just lemmerna er utrolig tunker. Lasten er tremor ved kola. Ring dem bare etter løkre. Alt etter! Bare at han er det. Så, her oppe en gestur. Nu Torgarð mor, jeg helt to ikke hei vi etter gjerra. Det kan vi lukke vi skal to heldig. Sitt her ved løkreglene, hun nemlig av det. Vi løser beina ved å sitte fullt av maskinene. Løkreglene er unga mulig å fenge oss nå. Dette skipet er tilt ikke sjøk engang. Ja, men nu mist du atla ta pening du får vunnet der. Misse? Ha, jeg misser ikke. Jo, kanskje skrivståstål, han ei. Men jeg er ikke så fratt som gold i huset alei, og peninger stender suramerikansk om bakko. Så jeg vet ikke for misser. Farvel. Blækene lastna. Bruker den oppløp. Leitar, hallo! Hallo, Leitar, ikke vel? Leitar! Finnur, jeg kommer altså ikke til arbeidsmorgen. Snakk ikke bort. Jeg har ringt løkreglene, og da sender nok at det her nødja vaktarskipet Gjørt inn i etter russerne. Nei, for sent. Det er alt for sent. Nyttar ikke. Jeg får aldri skip i atter. Hei, boja nu. Hva er det her? Oljetanken. Oljetanken er her i lastene. Boja. Jeg fikk det ekselig av. Jo, det er oljetanken. Hva er det for nå? Jeg støyte kål i tanken. Hva er det aftar?
Här är toppstick av motorn som proppar av flaska. Nu gör Gine komna på det. Hittar ju handtecknar ju hans här höjtas navnar. Nu, är allt i läge? Ja. Kom upp där. Nu, hetta gick bara, va? Här ligger tolken och praktar i handgöt nu. Nu, vad säger du nu? Men som får kolla i motorn i 25 så löj sig. Nu hava Leitar och finns i fänga. Illa Torgarð i vid och kara. Här inte till att vera. Då få vid ångan för fri. Koloj bruski, vi dräcka kolaski. Finnur ein pinnur